er reklamklapp og hetta en duggebader. Og han jævla fin. Han faktisk segel, båten, magnet. Det vil si at man kan gjøre sånn. Og det faktisk reelt smart. Og faktisk så kommer det annet videre. Så jeg var svenker, rumlet sin i mausen. Rumle. Så jeg atler bare for å ete. Og jeg fikk mer en skøy og et glass i vatten. Jeg har gjort sånn litt sangen. Og han kommer nu.